Ok, da er vi tilbake igjen. Så nå skal vi se på konfidensintervaller. Ok. Så den figuren der, den kjenner vi igjen fra innledningen, så den skal vi hoppe over. Men igjen, så antar vi samme utgangspunkt, nemlig at vi har en statistisk forsøksrekke. Og en modell basert på den. Statistisk modell. Er det x vi bruker? Jep. Så nå er det generelt. x1, x2, xn, iid, x. En eller annen fordeling, p teta, x er like x. Så samme utgangspunkt som for estimatorer, og det handler jo om det samme, det er bare at nå skal ikke vi ha et punkt, nå skal vi ha et intervall. That's it. Det er ikke noe forskjell. Så det er akkurat samme utgangspunktet, er i prinsippet samme oppgave, men vi bruker et annet verktøy. Nemlig et intervall i stedet for et punkt. Når vi skal definere et konfidensintervall, så må vi definere det vi kaller for signifikansen. Så definisjonen, vi sier bare en 1 minus alfa prosent konfidensintervall. Det er måten det skrives på. I hvert fall på norsk. Hvor alfa er da det vi kaller for signifikansnivået. Så det er et stokastisk intervall. Og da skriver vi gjerne intervallet sånn som det her. UB, LB, lower bound, upper bound. Sier hvor stor, vi gir signal på hvor mange forsøk vi hadde. Og så sier vi også hvilken estimator vi ønsker å estimere. Slik at og det som kommer nå er jo det som er helt vesentlig. P, som er sannsynligheten. Og så skriver vi LB, som er da nedre grense. Skal være mindre enn lik teta. Større enn lik, ja, mindre enn lik teta, som igjen skal være mindre enn lik øvre grense. Ok. Så dette her er sannsynligheten. Hvordan skal vi uttale den biten her? Jo, vi sier sannsynligheten for at den sanne teta skal ligge i det intervallet her. Det er det dette her sier. Den skal være lik 1 minus alfa. Og da skjønner vi at alfa skal være liten, for vi ønsker jo at dette intervallet her skal være et sikkert intervall. Ikke sant? Det vil si, sannsynligheten for at intervallet inneholder teta er 1 minus alfa. Så typisk så er alfa lik 0,05 eller mindre. Det er typisk. Så alfa forteller litt om i hvilken grad vi ønsker å ha rett. Sant? Jo mindre alfaen er, jo større blir intervallet. For da må vi være enda sikrere. Sant? Så vi kan med
hvis de tar for eksempel 0,05, så får vi jo det at da får vi 0,95 her. Da sier vi at sannsynligheten for at dette intervallet skal inneholde den ekte parameteren theta, skal være 95%. Det gir oss en grad av sikkerhetsfølelse, sant? Tenk på eksempelet med på legemiddelet. Ok. Så vi fant et intervall. Vi skal regne det ut, men la oss bare, nå vil jeg komme frem til et poeng. Skal vi se. Der har vi intervallet. Så fant vi et intervall. Det var 0,8264, 0,9336. Ok. Hvordan skal vi tolke det intervallet der? Dette her er jo et realisering av intervallet. Husk at dette intervallet her er et stokastisk intervall. Det vil si at når vi setter inn dataene våre, så får vi tallene. Men hvordan skal vi tolke dette her? Jo, hvis du hadde hatt sykdommen nå, og jeg hadde gitt deg legemiddelet, og så hadde du spurt meg spørsmålet, hva er sjansen for at jeg blir frisk? Ikke sant? Så hadde jeg svart, sjansen ligger mellom 82% og 93%. Ok, og så sier han, ja, hvor trygg er du på det, spør du da. Er du sikker på at det er rett? Jeg har i 82% til 93% sjanse til å bli frisk. Er du sikker? Så sier de, ja, jeg er sikker, 95% sikker. Skjønner dere? Sånn er det dere skal tolke et konfidensintervall. Så jeg er 95% sikker på at dette intervallet inneholder den ekte, den korrekte. Så det gir meg en følelse av trygghet, det gir et godt estimat, pluss minus, hvor grenser for å bli frisk ligger hen. Og hadde jeg hatt sånne tall, så hadde jeg følt meg ganske ok. Hadde derimot intervallet vært, la oss si at vi hadde hatt intervallet 0,4 og 0,9 da. Ikke sant? Ok, da er jeg ikke så sikker lenger, enig. For nå er intervallet mye større. Så jo mindre det intervallet der er, jo tryggere jeg. Jo større intervallet er, ok. At sannsynligheten for å bli frisk ligger mellom 40% og 90%, ja, kan jo gå og slå begge veier, ikke sant? Det er jo faktisk mindre enn 50%. Sånn at jo mindre det intervallet her blir, jo bedre for oss. Så vi ønsker jo selvfølgelig å lage intervall hvor vi får gode grenser. Skal vi se. Jeg skal påpeke en ting her, ja. Right. Så ta en titt på den figuren der. Hvis vi nå hadde hatt en normalfordeling nå, sånn som for den effekten som vi ser på, så er den figuren der, den viser da et godt eksempel på hvordan disse grensene fremkommer, altså LB og UB der. Så vi dekker arealet under grafen, slik at det totale arealet blir 1 minus alfa, altså i det tilfellet er 0,95. Så vi må rett og slett flytte disse to grensene utover, inntil vi har dekt 95% av arealet. Da finner vi grensene. Det er på den måten vi finner disse øvre og nedre grensene. Okay?
starter fra null, og så drar vi intervallet utover. Regner ut arealet hele tiden, frem til vi har funnet akkurat 0,95% av, eller 95% av arealet. Da er vi i mål. Så dette er på en måte logikken bak hvordan vi finner disse øvre og nedre grensene. Det er derimot et problem. Ta for eksempel Bernoulli-trialsen, altså de med, altså dette med legemidlet for ja eller nei, frisk eller ikke frisk. Der har vi en utfordring. Den utfordringen er følgende. Du tar summen av stokastiske variabler, og summen av en rekke Bernoulli-variabler, hva er det? Hvilken fordeling har summen av? Men også husker det. Det kalles for en binomialfordeling. Den hadde vi om i kapittel 3. Så binomialfordelingen, så hvis vi har summen, så summen x1 pluss x2 pluss xn, det er binomialfordelt. Ok? Med np. Dersom xi er Bernoulli-fordelt p. Så dette var en av hovedresultatene våre. Jeg tror vi gjorde det i øving. Det var øving... Det var vel øving 3, eller så var det øving 4, jeg husker ikke helt. Så hadde vi dette der, at summen av Bernoulli-fordelte variabler, den blir binomialfordelt. Når binomialfordelingen er n ligger 100 her, så blir det fryktelig vanskelig å regne ut disse... Det blir egentlig komplett umulig å finne disse LB-ene her. Ok? Så med tanke, hvis dere ser på figuren der da, hvis vi bytter ut normalfordelingen med Bernoulli-fordelingen, og vi skal regne ut disse to grensene, så er Bernoulli-fordelingen, nei, binomialfordelingen, den er relativt stygg. Og det er vanskelig å regne ut de... Det er veldig vanskelig, sånn rent algebraisk, vi må løse ligninger med i n-til-potens da. Det er vanskelige ligninger. Så vi klarer ikke å finne de øvre og nedre grensene når vi har en binomialfordeling. Så dette er en utfordring. Kommer det til å vise seg? Og det er fordi at binomialfordelingen er såpass stygg, at når vi skal finne et sånt øvre og nedre grenser, så strander det skikkelig. Hva er det som kommer til the rescue? Vel, vi vet at binomialfordelingen, når n går mot uendelig, er tilnærmet lik en normalfordeling. Så det vi skal benytte oss av, er sentralgrenseteoremet. For det er den som forteller at en binomialfordeling blir lik en normalfordeling når antall forsøk går mot uendelig. Og da trenger vi et annet begrep. For at vi skal kunne bruke sentralgrenseteoremet her, så får vi ikke korrekthet her når vi har en eller annen n. Vi får bare en tilnærmet korrekthet. For en sentralgrenseteoreme, det er en tilnærming. Ikke sant? Det er en måte å tilnærme disse fordelingene på. Så det vi trenger, er at vi trenger en ny definisjon av et konfidensintervall som vi kaller for et asymptotisk konfidensintervall. 314. Et asymptotisk. Så en definisjon. Et asymptotisk en minus alfa prosent konfidensintervall. Ok. Og den eneste forskjellen er at det har akkurat likt, bortsett fra at vi sier at denne skal være slik når vi tar grensen mot n går mot uendelig.
Så et stokastisk intervall LB UB teta, teta, sånn slik at det trenger ikke være riktig sånn som det her sånn som det står for en eller annen gitt n men når vi lar n, går, når vi lar n bli uendelig stor så det korrekt så da skriver vi lim at n går mot uendelig p av samme uttrykket lbn teta ubn teta, sånn. Det skal være lik 1 minus alfa og eneste grunn for asymptotisk intervall for å kunne benytte CLT, sentralgrensetøvende. Så hvis vi gir slakk på akkurat det ene og sier at ja, jeg trenger ikke et eksakt intervall, jeg vil bare ha et asymptotisk intervall. Det ikke 100% sikkert, men hvis jeg lar n gå mot uendelig, så blir det 100% sikkert. Eneste grunn til at jeg definerer den størrelsen der på side, ja, får akkurat ikke med sidetallet. På side 314 for å benytte sentralgrensetøremet. Hva det som så fint med det? Jo, for da, i prinsippet, når hvis vi tar sentralgrensetøremet, så trenger jeg nesten ikke vite denne her. Jeg trenger ikke vite fordelingen. Jeg bare vet at de er like. Og da kan jeg skrive sentralgrensetøremet. Jeg vet at da vil disse variablene her, når jeg normaliserer dem, eller standardiserer dem, heter det, vil da gå mot en normalfordeling. Så da får jeg en asymptotisk mot normalfordeling her. Og det gjør at jeg i prinsippet finner en måte å regne ut et konfidensintervall på når som helst, hvor som helst. Og det superviktig for oss, sant? For det ikke alltid lett å regne ut disse konfidensintervallene. Hva skal hjelpe oss? Sentralgrensetøremet. Det eneste middelet for å finne et konfidensintervall hvis vi har kompliserte fordelinger her. Ok? Så når vi skal regne ut dette intervallet her for Bernoulli-trialsen, for å regne ut den sannsynligheten, så må vi bruke sentralgrenseteoremet. Fordi hvis vi prøver oss å bruke den eksakte fordelingen, som binomialfordelingen, så klarer vi ikke å få det intervallet her på den formen der. Vi må løse et polynom i n-grad. Det er ikke lett. Da får vi n røtter, vi har n forskjellige svar og så videre. Det blir veldig messy da. Så vi må ty til sentralgrenseteoremet, og for å kunne gjøre det, så må vi definere det vi kaller for et asymptotisk konfidensintervall. Så det intervallet vi så på her i sted, med 0,83 og 0,82 og 0,93, det var et asymptotisk intervall. Et intervall som når n går mot uendelig, vil bli med 95% sannsynlighet. All right, da tar vi kveld her.